En ting jeg bare kan si. Jeg skal ikke bade i det badekaret. Fyll badekaret med vann fra kassen. Du kan ikke flytte eller ødelegge hverken kassen eller karet. Vannet skrues på i 90 sekunder om 20 minutter. Mest vann i karet vinner. Tiden starter nå. OK. Vannet skal bare herfra og bort der. Ja. Ja. Hva er dette for en liten luring, da? Ja, er det en spreder, eller hva, er det, hva slags dyse er dette? Ja, det er jo det som er spennende å vite. Så jeg må lage Jeg må bare lage noe Bøtta er jo alltid noe. Jeg lager en bøtte, en slags bøtteballett her. Jon har jo sikkert et eller annet sinnssykt opplegg på gang. Og så lenge det er fall riktig vei, så vil jo alt vannet gå inn i badekaret. Så denne her er jo nå idiotsikker. Hadde dette vært Firestjerners middag, så hadde jeg nå vært han kokken. Det ser imponerende ut, Jon Almaas, men er det så effektivt? Dette er jo et toalett, men jeg bruker det som trakt. Dette er for mye styr, Jon. Der har jeg vannet. Der. Så kommer det opp her. At det blir som en sånn liten fontene. 3, 2, 1 og vann. Ja. Ja, det var unger som ei kule. Fem, fire, tre, to og én. Ja, det var på sekundet. Det ser jo mindre ut nå enn jeg hadde håpa på, selvfølgelig, men ja, litt komplisert konstruksjon, kanskje. Man kunne jo tatt en hageslange og så bare holdt den inntil den dysa. Men det ville jo vært veldig, veldig kjedelig. Det er typisk en sånn Mia-løsning. 3, 2, 1 og vann. Ja! Å, det lekker for mye, det. Men det kommer ut, det. Olli! 20 sekunder igjen. Oh, ja, men jeg kan jo ta det vannet så Faen. 15 sekunder igjen. 4, 3, 2, 1 og stopp. Faen! Jeg har alltid en følelse av at det kunne vært bedre. Det er veldig uforløsende, disse oppgavene til Atle. Mia, hvis jeg sier tallet 43, hva tror du det betyr? Lite. Nei! Antall ganger du sier faen. Å, nei! Helsiken! Det er jenta mi, det. Takk, Atle. Ja, det må jeg si, men det var jo en klar fremgang her, for nå skjønte i hvert fall deltakerne at vannet skulle opp i badekaret. Men jeg vet ikke, hva tenker du? Skal vi få noen måleenheter, noen tall? Ja, kan jeg si noe først? Ja, ja. Hvis det finnes rettferdighet i verden, så har jeg mer enn Jon. Vi får se. Jon sin transportering via papprør, toalett og takrenne, skal vi se, det ga 9,3 liter vann. Ja, ja. Du får applaus. Dere burde ikke klappe for mye. Dere burde ikke klappe for mye, fordi Mias hageslange frakta 12,3 liter. Ja. Men dere burde ikke klappe for mye, fordi Magnus sine dobbel bøtte og bøtteballett ga 16 liter. Nei!